for å fortelle litt om Bollywood før vi går videre. Som kjent så er indisk filmindustri den største i verden. Og en tredjedel av de som blir produsert er de som utgjør Bollywood-sjangeren. Jeg må bare nevne det, omsetningen i år 2000 i India, eller i Bollywood, var 1,3 billion dollar. Og dette er grunnen til at 20th Century Fox og Warner Brothers har satt sine øyne på indisk filmindustri og har hatt noen flotte koproduksjoner der. Årets beste Bollywood-filmer hadde anledning til å se under Bollywood-festivalen her i Oslo i perioden 10. til 17. september. Og fra Bollywood til norsk film. Ja, vi skal... god kveld, forresten. Salam, namaste and good evening everyone. And vi skal se på de nominerte. Årets mest solgte norske film. Død snø. Fritt vilt 2. Max Manus. Og hvem som får prisen, det må du fortelle, men... Leon? Vent. Har de betalt deg nå? Vi har jobbet for dem før, så har de ikke det. Så du roper jo at du har jobbet for dem? Nei, men stor ære for meg å dele ut denne prisen. Fordi den går til en mann som jeg kunne biografien på før jeg gikk i første møte med. Jeg kaller han for Norges stolthet innenfor norsk film. Årets mest solgte norske film vinner Max Manus! Jord! Tusen takk. Først så vil jeg vel egentlig takke alle forhandlere for å stille opp som de har gjort på denne produksjonen her. Max Manus har vært et fantastisk eventyr å få jobbe med, og ikke minst filmkameratene for å ha levert et utrolig flott produkt å jobbe med, som viser at historie kan nå store publikummer ennå. Det har vært utrolig gøy å kunne jobbe med Max Manus. Først og fremst, tusen hjertelig takk. Vi i Norges Film har i dag solgt 400 000 eksemplarer av Max Manus, hvorav 30 000 har vært på Blu-ray. Og jeg må bare henge meg med på Morten sin takkrunde på kundene våre. Dette hadde vi ikke ordnet uten dere. Tusen hjertelig takk. Og jeg vil da takke Norges Film for 400 000. Det hjelper på utsolgningsbudsjettet. Tusen hjertelig takk. Gratulerer.